Og det begynner å skje ting. Det begynner å bli muligheter. Iran har tatt muligheten å vise sin misnøye. Og gjennom pokker i om hva regimen kaller dem det ene og andre. Drit opp i ord. For husk på det. Og hva vil du gjøre? Da mener jeg du. Hva vil du gjøre når muligheten kommer til Norge? Hvis det skjer noe lignende, Gud forby at noen små unger blir stukket ihjel med kniv i Norge. Og det blir opptøyet, ja. Og det møtes folk utenfor Stortinget kanskje, eller utenfor plasser der migranter bor, for å vise at vi er en majoritet i Norge. Hva gjør du da? Du som har aldri stilt opp på noen ting. Men jeg snakker til deg hver eneste. Forpliktelse i to retninger. Vi har det bakover til våre forfedre. Dere kan spørre deg selv, hva synes du om våre forfedre? Hva de har fått det opp i isøde her? Det skal ikke gå noe overlege en gang. Det må være et genialt folk som får til det i 10 000 år. Med de midlene som har vært tidligere. Og de har vært modige. Og bygd det landet vi har. Nå holder vi på å rasere landet. Og så har vi en forpliktelse for våre etterkommere, som du blir en forfedre til. Hva tror du dine altså du bestemmer selv egentlig, hvordan dine etterkommere skal snakke om deg, omtale deg? Vil de si, nei, oldefar og oldefar, de måtte tannlegen dem hver jævla gang det skjedde noe. Sant? Det ikke noe unnskyldning for å ikke møte opp på sånne ting. Vi skal være på plass. Vi prøver å være på plass. Vi ville gjerne være på plass på Exit WHO, men der var vi ikke velkommen av en som er bedre enn oss, som er så prektig og høyt hevet over oss at vi ville ikke ha noe med oss å gjøre, for det var noen rykter om noen nazi-greier som jeg ikke ville ha noe med. Jævla hurpe! Jeg kan ikke si noe annet. Beklager. Det går ikke an å få til noe så for langt nordmenn har den holdningen der. Vi kan snakke med og samarbeide med hvem som helst, i hvilken som helst sak, hvis vi er uenige om andre ting. Og det skal du jo gjøre. Alle skal gjøre det. Og alle sammen skal på gata. Den dagen det er våres tur å gjøre det de gjør i Irland nå. Ikke noe menn.